ikke den der. Clean på han. Han til og med slider i det jeg skyter på han likevel. Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi. Jeg har pratet fantastisk dag så langt. Velkommen skal du være til min aller første Black Ops 4 video. Det aller første dere så det var bare en liten sånn snutt jeg hadde fra en tilfellig livestream jeg hadde her på Twitch for et par-tre dager siden. Jeg puttet den egentlig mest bare for å fortelle at jeg streamer nå en del over på Twitch. Har gjort en stund egentlig. Men jeg ville bare reklamere litt for min egen stream om at hvis du går i beskrivelsen og har lyst til å bruke 5-10 sekunder av livet ditt på å gi en follow, så setter jeg veldig stor pris på det, og håper jeg ser det der i en fremtidig livestream. For nå, de siste par ukene, nesten i underkant et par uker, så har jeg grindet Black Ops 4 skikkelig. Jeg fikk litt sånn overkant av ukestid, så fikk jeg diamonds på AR og var i Prestige 2, så nå jeg er teknisk sett sånn 9-10 måneder for sent med å få postet en Black Ops 4-video, for nå er jo nesten året omme for Black Ops 4, men det er nå først jeg har fått satt opp PlayStation 4-en min og fått kjøpt meg Black Ops 4 og plukket opp kontrolleren og i det hele tatt bare fått spilt Call of Duty da, for nå er det egentlig nesten et par år siden, jeg faktisk har spilt Call of Duty ordentlig siden sist, og jeg kjenner jeg er blitt ganske rusten på kontrolleren, og det var godt å få spilt litt igjen da, men det var ganske vanskelig å komme seg i gang nå den første uka egentlig. Og aimen satt ikke, og det var rett og slett ikke så veldig gøy, men nå begynner det å sitte litt. I hvert fall bedre enn den gjorde for en uke siden, så nå er det faktisk ordentlig gøy å spille Call of Duty igjen, altså. Jeg gleder meg veldig til neste Call of Duty, selv om jeg har litt sånn mixed feelings om det, men jeg tenkte å snakke litt om det nå etter hvert da. Men aller først så vil jeg bare kjapt fortelle at, eller jeg trenger litt hjelp egentlig. Jeg vil få litt inspirasjon og litt ideer til fremtidige YouTube-videoer som jeg kan lage. Så jeg setter kjempestor pris på om du har lyst til å bruke 5-10 sekunder på å legge igjen noen ideer eller sånn at jeg får noen inspirasjon til fremtidige YouTube-videoer da. For selv om jeg har lyst til at kanalen min skal bestå av Call of Duty og IRL-videoer, og vlogger og litt sånn, og gitarvideoer, så er jeg ikke sikker på hva jeg skal lage innenfor det da. Så jeg setter kjempestor pris på hver enkelt som gir meg noen tips og sånt, så setter jeg kjempestor pris på det. For jeg har lyst til å liksom lage sånn som jeg gjorde før, hvor jeg hadde gameplay og sånt til Call of Duty, men det som er at jeg er ikke så flink i Call of Duty som det jeg var for et par år siden, og jeg klarer ikke å få like gode gameplays som det jeg klarte før. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å prøve å laste opp noe særlig sånn ekstreme gameplays på Black Ops 4, for jeg kommer ikke til å klare det med det første. Jeg trenger litt tid på, eventuelt hvis jeg i det klarer å komme meg dit, så trenger jeg litt tid på å bli bedre på Black Ops 4. Og til den tid så har kanskje Modern Warfare kommet ut også, så jeg vet ikke om jeg skal satse på å få laste opp noe ordentlig beast gameplays på Black Ops 4, så eventuelt om jeg prøver å lage noe artig challenge-videoer eller noe sånt, hvor det ikke er så farlig at jeg lager noe beast gameplay, men heller underholde den da, så funker jo det også, men dere får gjerne skrive litt hva dere synes hadde vært artig, så skal jeg selvfølgelig notere ned det, og prøve å finne på et eller annet artig selv, så ja, da får jeg litt grann å tenke på. Men ellers så kan jeg kjapt bare fortelle hva jeg tenker om Modern Warfare da, for nå er jo multiplayer-treneren akkurat vært vist, og jeg er ganske hyped for ny Call of Duty, det vil si det er noen ting som jeg synes er helt på trynet, at jeg kan kjapt bare nevne det at det kommer ikke til å være noe minimap på Modern Warfare, som er det største nedturen. Jeg skjønner ikke hvem som tenkte på at det var en god idé, men forhåpentligvis kommer det tilbake etter hvert. Og ellers så generelt sett så ser jeg vel egentlig litt frem til det, men det eneste er at jeg er ikke så veldig fan av sånn type Battlefield og Rainbow Six Siege og den type realistiske skytespill. Det er mer sånn arcade. Det er ikke så realistisk, men mer fast-paced, sånn som det er derfor jeg spiller Call of Duty og ikke Battlefield, liksom. Og sammen med Counter-Strike, veldig glad i Counter-Strike, for det er ikke så realistisk, men mer, jeg vet ikke om jeg kan kalle det arcade, men dere skjønner hva jeg mener. Så vi får nesten se. Det er litt tidlig å si igjen da, for jeg har ikke prøvd det, men kanskje det viser seg å være kjempekult. Så får nesten bare si igjen, men jeg tror jeg kommer til å lage masse Modern Warfare-videoer når det kommer ut. Og ja, hvis det slår an, så ser jeg veldig frem til det. Ellers så vil jeg bare kjapt fortelle at på 3000 abonnenter, så kommer jeg til å ha en Q&A-video. Så gjerne still meg noen spørsmål i kommentarfeltet, eller gå i beskrivelsen, for der er det en link til en tweet som du også kan skrive et spørsmål på. Så gjerne gjør det. Bruk 5-10 sekunder til å gjøre det. Nå har dere litt å skrive i kommentarfeltet. Så ellers gjerne sjekke disse to videoene på skjermen nå, om du ikke har sett igjen. Og så snakker vi igjen i neste video, dere. Ha det bra.